Når vi holder på med kjemi, så skriver vi veldig ofte om kjemiske reaksjonsligninger. Og kjemiske reaksjonsligninger som gjelder den reaksjonen vi holder på med her, det er følgende. Nemlig at kobber i form av kobberioner, de kan bli redusert. De kan få ta opp to elektroner, og så kan det bli til rent kobber. Og det som er viktig å forstå da, det er at det der er et ion, altså et ladd atom. Det ligner ikke på metall i det hele tatt. Det er i form av et salt. Du skal se dette på. Det her, det er rent kobber, som i kobbermetall. Så er det en del andre reaksjoner som kan skje. For nå har jeg, eller vi kommer til å ha opp i den saltblandingen vår her, så kommer vi til å ha et stoff som heter kobbersulfat. Det har kjemisk formel som dette her. Det betyr at i det saltet, for hvert kobberatom, så er det ett svovelatom og fire oksygenatomer. Og så har kobber gitt fra seg noen elektroner til egentlig oksygen, sånn at kobber har fått en ladning av 2+, og er ikke lenger noe metall. Det er den formen som kobber har når det ligger i fjellet på for eksempel Røros, og da har det ingen funksjon som metall. Vi har nødt til å gjøre et eller annet med det, og det er det vi skal prøve nå i dag. Så har vi noen flere reaksjoner som kan foregå. Jeg skriver opp et par til at de tenker ikke riktig alle som er på arket. Nemlig den her, at oksygengass pluss 4 H+-ioner, da vet ikke hva H+-ion er for noe alle sammen, men det spiller ikke så stor rolle. Det er noe som finnes inne i vannet. Og så skal vi ha 4 elektroner, ja. Nå står det litt mer på arken enn det jeg skriver her, det er helt greit. Kom inn! Hei, skal bare hente noen frakker ut. Skal bare hente noen frakker, ja. Ja. Så må du få lov til det. Mot min vilje. Nei, det er ikke mot min vilje. Sånn! Nå er det sånn, i kjemiens verden, så er det noe som heter likevekt. Og tanken er at alt i hele verden går mot en eller annen form for likevekt. Hvis vi putter to stoff sammen som kan reagere, så vil de reagere og danne en kjemisk likevekt. Det vil det her også. Hvis jeg hadde hatt oksygen og litt surt miljø, for dette her betyr at det er syre, så ville den øverste reaksjonen kunne gå mot høyre, og så kunne den fått kobber, for eksempel kobbertaket utenfor Røros Hotel, Bergstadens Hotel heter det, til å bli til kobber 2+. Har dere sett at kobbertaket der sikkert blir grønt nå? Ja, det har dere sikkert sett. Hvis dere ser sånne gamle kirker i Mellom-Europa og sånn, så er det alltid grønt tak på dem. Og det er fordi at det er oksygen i lufta, og så er det litt surt i det regnet som kommer ned. Det betyr at det, på et kobbertak, når det er oksygen og litt sur nedbør, så kan vi få dannet vann, og så kan den reaksjonen her gå den andre veien, så vi får dannet kobberioner. Og så heter det grønne stoffet, det heter kobberkarbonat. Der må det litt mer CO2 fra lufta sånn til for å danne det stoffet. Hvis dere er oppe i Olavsgruva, så går dere litt ned, og så ser dere opp til høyre, det er en flott sånn belysning, det er sånn blå og grønn mineraler som er på veggene. Det er altså kobbermineraler. Det blå, det heter azurit, og det inneholder noen hydroksid i tillegg. Det grønne, det er egentlig noe som heter malakitt, og det er kobberkarbonat. Det betyr bare at det er kobberioner i fjellet, og som har blitt vasket ut av fjellet, og så har de møtt litt karbondioksid inne i hula der, og så har det blitt til kobberkarbonat. Men selv om den reaksjonen der, det er den naturlige, at den går mot høyre og den går mot venstre, så betyr det at vi kan sette på noe energi fra utsida, vi kan tilføre elektrisk energi, og så kan vi sørge for at den reaksjonen går mot høyre, og den reaksjonen går mot venstre. Altså vi gjør et eller annet som får kjemien til å snu. Da må vi tilføre noe fra utsida, og det er disse her oransje boksene, som er spenningskilder. Hvis vi gjør det, så har vi muligheten til å få reaksjonen til å gå motsatt vei av det naturlig går. Skal jeg si om jeg skal si noe mer nå? Jeg tror ikke jeg skal si så mye mer. Nei! Vi gjør ikke det. Det er for
forsøket går ut på, det er at, ser du på filmen det som er her, Mari? Ja. Ja. Det forsøket går ut på, det er at vi skal ta et begerglass, sånn, og oppi her skal vi ha en løsning av kobbersulfat. Sånn at det oppi her så er det kobberioner. For det som skjer når vi løser det stoffet der i vann, så er det ikke lenger kobber og sulfat som henger sammen, men det er kobberioner som, skal vi si, svømmer fritt, og det er sulfationer som svømmer fritt. Og det er de kobberionene vi er interessert i, for det er den som går inn i reaksjonen her. Så putter vi oppi her noen elektroder. Vi putter oppi en elektrode som er laget av kobber. En slags kobberstav. Vi skal skrive Cu på den, så vi forstår det. Og så putter vi oppi en annen elektrode, og den må vi lage litt sånn bøyd. Det blir først en ledning sånn, som går ned i, kanskje ned litt mer i bånd. Og så har vi en klump her av bly. Bly har kjemisk symbol Pb. Og poenget nå er at vi skal prøve å få det kobberionet til å bevege seg mot den kobberstaven. Da vet dere at like ladninger frastøter hverandre, ulike ladninger tiltrekker hverandre. Så hvis vi nå kobler minussiden på spenningskilden til kobberstaven, så vil den trekke kobberionene mot kobberstaven. Så kobler vi pluss enden på spenningskilden, pluss siden til den blyelektroden. Vi ser hva som skjer der. Men først kobberelektroden, altså her, spenningskilden skyver elektroner ut i ledningen. De elektronene, de treffer kobberionene, og så dannes det kobber, mer kobbermetall. Det er den reaksjonen som skjer ved den elektroden. Den reaksjonen, det kalles en reduksjon. Det at når jeg tar bort den pila, for nå går den bare mot høyre. Ved blyelektroden så har vi som sagt muligheten til å, skal det stå minustegn, muligheten til å få den til å gå mot venstre, fordi at den spenningskilden med plusspolen trekker på elektronene. Den trekker til seg elektroner herfra, og det han kan gjøre, han kan trekke til seg elektroner ifra vannmolekyler. Så vannmolekylene nedi her, de blir spalta. Vi får dannet oksygengass, vi får det litt surt, for dette er håpløse ioner. Og så blir det elektronene som går gjennom ledningen her. At elektronene går sånn, og elektronene går sånn. Siden det blir dannet oksygengass her, så skal vi prøve å samle opp den oksygengassen. Det vi gjør da, det er at vi nå har det ionene kommet bort hit. Vi setter en sånn målekolbe over den blyelektroden, og så sørger vi for at gassen kommer opp her. Det vil si at først så må vi fylle den, med vann, og så vil jeg prøve å tre den ned over blyelektroden når den står nede i kobbersulfatløsninga. Her så kalles den reaksjonstypen her, det at noe gir fra seg elektroner, det kalles en oksidasjon. Og så har vi en huskeregel, for at kjemikere er interessert i å vite hva er det som er anode, og hva er det som er katode. Fordi det er navnet på de to elektrodene. Da er det en sånn huskeregel som sier at oksen Anton er redd katta. Jeg har aldri sett oksen Anton, jeg har heller ikke sett noen okse som er redd for katten, men det spiller ingen rolle. Men poenget er at der hvor det skjer en oksidasjon, der er det en anode. Og det er der, så den blyelektroden der, det blir anoden. Der hvor det skjer en reduksjon, der er det ingen katt, men det er en katode. Så den kobberelektroden her nå, det blir det som vi kaller en katode. Ok, men da må vi prøve også å se, tror jeg, altså gjennomføre forsøket.